GTX 980M fra Nvidia en av de kraftigste mobile skjermkortene du finner på markedet I dag. Det mange produsenter som nå tester ut dette kortet på sine bærbare PC-er, og en av de som virkelig har begynt å bruke det skikkelig, Asus med sin modell G751Jy, som en av de kraftigste på markedet. Denne maskinen har også noe som heter G-Sync, og det helt sinnssykt fett. G751Jy en 17,3 tommer full HD gaming laptop fra Asus. Ikke nok med at den har et GTX 980M kort I seg, men den har også G-Sync support, noe som gjør at du vil alltid få ekstremt fin flyt I spill og du vil aldri få screen tear. GTX 980 verdens kraftigste mobile grafikkort, og det basert på Nvidia sin utrolig populære og energieffektive Maxwell-teknologi. Aldri før har mobile grafikkort vært så flinke på å spare strøm, utvikle lite varme og yte så mye som de gjør per I dag. Maskinen fås med en SSD og HDD-konfigurasjon som gjør at den både utrolig rask å starte og den har plass til vanvittig mye filmer, filer eller spill. Den kommer jo også selvfølgelig med 16 GB RAM som en standardkonfigurasjon, men hvis du vil så kan du også få den med opp til 32 GB RAM. Asus G751Jy har et stilrent stealth bomber design over seg. Det en utrolig pen maskin som vanvittig pen å se på uten at den skriker for mye etter oppmerksomhet. Maskinen føles veldig solid og robust, og jeg ser ikke noen problemer med å kunne ta med den her mye rundt. Maskinen har også alt du trenger av tilkoblinger. Den har HDMI, den har DisplayPort, den har USB, så her har Asus virkelig tenkt når du trenger tilkoblinger. En annen veldig fin ting med denne maskinen G-Sync-supporten. Hvis frameraten din dropper, så vil du alltid ha et konstant bilde, og det vil gi deg en utrolig god opplevelse I spill. Ved stresstest så kan vi høre viftene, men dette kan vi fint utelukke ved hjelp av et helt greit headset når du skal spille. Hvis du skal sitte og jobbe med maskinen, så vil du ikke høre at viftene går, med mindre du virkelig prøver. Du på jakt etter en spill-PC du kan ha med deg til venner, familie, LAN eller på skolen, og som yter på lik linje som en stasjonær maskin gjør? Asus sin G751Jy fort den PC-en du ser etter. Takk for at du så på, og ikke glem å følge oss på YouTube, Facebook og Instagram. Maxwell-teknologi. Aldri før har mobile grafikkort vært så flinke på å spare strøm, utvikle lite varme og yte så mye som de gjør per I dag. Maskinen fås med en SSD og HDD-konfigurasjon som gjør at den både utrolig rask å starte og den har plass til vanvittig mye filmer, filer eller spill. Den kommer jo også selvfølgelig med 16 GB RAM som en standardkonfigurasjon, men hvis du vil så kan du også få den med opp til 32 koblinger. En annen veldig fin ting med denne maskinen G-Sync-supporten. Hvis frameraten din dropper, så vil du alltid ha et konstant bilde, og det vil gi deg en utrolig god opplevelse I spill. Ved stresstest så kan vi høre viftene, men dette kan vi fint utelukke ved hjelp av et helt greit headset når du skal spille. Hvis du skal sitte og jobbe med maskinen, så vil du ikke høre at viftene går, med mindre du virkelig prøver. Du på jakt etter en spill-PC du kan ha med deg til 5 GB RAM? Asus G751Jy et stilrent stealth bomber design over seg. Det en utrolig pen maskin som vanvittig pen å se på uten at den skriker for mye etter oppmerksomhet. Maskinen føles veldig solid og robust, og jeg ser ikke noen problemer med å kunne ta med den her mye rundt. Maskinen har også alt du trenger av tilkoblinger. Den har HDMI, den har DisplayPort, den har USB, så her har Asus virkelig tenkt når du trenger tilkoblinger. GTX 980M fra Nvidia en av de kraftigste mobile skjermkortene du finner på markedet I dag. Det mange produsenter som nå tester ut dette kortet på sine bærbare PC-er, og en av de som virkelig har begynt å bruke det skikkelig, Asus med sin modell G751Jy, som en av de kraftigste på markedet. Denne maskinen har også noe som heter G-Sync, og det helt sinnssykt fett. G751Jy en 17,3 tommer full HD gaming-laptop fra Asus.
Ikke nok med at den har et GTX 980M-kort I seg, men den har også G-Sync-support. Noe som gjør at du vil alltid få ekstremt fin flyt I spill, og du vil aldri få screen tear. GTX 980 verdens kraftigste mobile grafikkort. Og det basert på Nvidia sin utrolig populære og energieffektive